svartmetallere har jo diverse sataniske grunnleggende elementer da. De har jo jeg og for så vidt, men ikke til den grad at jeg en sånn kirkebrennende satanist liksom. Det var vel etter at Øystein Aarseth ble drept av Varg-vikerne, så at tingene forandret seg drastisk. Før så var det mye mer på den måten liksom. Folk brant kirker og felte gravstøtter og da var black metal veldig aggressivt og mørkt, kan du si, negativt. Nå gjelder det mer musikk.